Det som kjennetegner en perfekt slipt diamant at den har en fantastisk briljans. Mitt navn Konrad Langgaard. Jeg lidenskapelig interessert i diamanter, edelstener, gullsmedhåndverk og ikke minst design. Juveler Langgaard en 36 år gammel juvelerforretning, tuftet på ideen om å tilby norske og skandinaviske kunder det ypperste innen gullsmedhåndverk. Juveler Langgaard først og fremst en familiebedrift som min far startet for 36 år siden, som annerledes enn alt annet du finner i Norge innen denne bransjen. Vi har spesialisert oss på høy kvalitet, sjeldne stener og kun smykker. Og så det at vi har verkstedet vårt rett over butikken, og der har vi kompetanse på internasjonalt nivå. Du kan plukke ut noe fra butikken som unikt. Her kan vi skreddersy det smykke du ønsker deg. Vi tegner, produserer og laver smykke i tråd med kundens ønsker. Det vi ser etter i edelstener, det først og fremst fascinasjon. Vi leter etter en sten som vi kan bygge et smykke rundt. Det utrolig mange ting som skal til for at et smykke skal bli perfekt. Mange detaljer. Der jeg utfyller min far her i bedriften, det å skape nyere smykker, nytt uttrykk, litt frekkere, litt mer fashion. Og mesteparten vel egentlig kanskje klassiske smykker med en twist. Det gøy å jobbe med min far. Han bremser meg litt, og jeg dytter han litt. Juveler Langgaard har i 36 år ligget på hjørnet av Stortingsgaten Klingberggaten, vis-à-vis Nationaltheatret og Teatercaféen. Hos Juveler Langgaard alle hjertelig velkommen. Det bare å komme inn.